Jeg ble mobba det året. Jeg ble hengt ut i Russavisen. Det var et beintøft år. Jeg heter Gjermund Øystese. Jeg er 35 år og kommer fra Sauda i Rogaland. Jeg kommer fra et lite sted der det var få kristne. Og når jeg var kristenruss, så var det jeg og en til som var kristne på det kullet av 67 russ. Vi bestemte oss i lag for at vi skulle være edru gjennom russetiden. Jeg kom på første russekro, og min kamerat han bestemte seg da for å drikke. Så gjennom russetiden så var jeg den eneste som ikke drakk. Jeg ble mobba det året. Jeg ble hengt ut i russavisen. Det var et beintøft år. Og det å da få lov å være med på kristenruss ting, spesielt kristenrussfestivalen, det var noe av det som virkelig på en måte holdt meg oppe da, det året. Noe som jeg ikke ville vært foruten. Det å få liksom komme dit og få et pusterom på en måte fra hverdagen, oppleve at min tro er viktig, min tro ble tatt på alvor, at jeg hadde verdi som menneske, for det opplevde jeg tidligvis ikke der jeg kom fra. Når du kjenner at du står alene på skolen, og så får du ta del i et fellesskap av andre kristne, da. Det er uvurderlig, liksom. Men det å liksom se den ene, bruke tid og ressurser på å dra og besøke den ene, det er egentlig verdt alt.